Åpne armen og slippe den ut. Men da skjønner du å springe under skjenga på henne og sånt. Herregud, Susanne. Jeg vet ikke faen, Pedersen begynner å hoppe på meg sånt da. Kanskje jeg skal ringe deg? Ja, men nå, fokus her da, er et gnager i huset mitt. Jeg har rundt føtter min, så hvis den biter... Han biter sikkert gjennom den her, da. Hallo? Herregud, det er mye! Hvor er jeg fra? Jeg hørte en sånn lyd som den gikk bort, altså. Hallo? Dette var hvertfall ikke en liten mus. Den har hvertfall sikkert. Så er vi venn her. Jeg sier unni og... Hva er det her? Hva faen har jeg spist på han da? Kanskje jeg har gnegget på ledningen eller sånt? Hva faen, hvis dere rotter ødelegger komfuren min, altså? Jeg vet ikke, jeg drar deg selv med han igjen, prinsessen. Månne jeg opp. Hva skal han gjøre? Åh, mamma mia. Åh, hva? Det er et øye. Nå! Åh, herregud, jeg bare venter på om du skal hoppe frem på det her, eller? Det er jo skjønt! Jeg kommer til å legge meg søk før den er ut, altså. Jeg liker helt ut av leggen i gangen, for det er kaldt ut nå. Jeg tror han har gnegget på dere skapplata, liksom. Det er ikke som noe man tygget på. Og det er en mus! Nei! Det er da ikke musetenner, Susanne! Det er rotte eller en ilder! Jeg vet ikke det der! Ilder, ja! Du er redd for rotta! Du! Hvis du har stått her nå, vet du hvor mye han kan ha dem? Ja, jeg har jo tenkt å få noen sånne rabis og e-coli og sånt på samme tid. Nei. Men han må jo ha et hull der han har kommet fra, da. Så jeg er sikkert forrige nå, så kommer han sikkert... Han tar sikkert hensyn da, til at jeg ikke er hjem. For han har jo ikke vært her tidligere. For meg er sikkert en hel dyrehage jeg skal få med han, da. Nei, jeg er glad i dyr også. Men alle trenger ikke å komme hit. Jeg ligger ned nå, og later som jeg dør. Later som jeg er nå, da. Så... Ja, det her er nok her middag. Hallo! Æsj! Yngvar? Yngvar? Nei, da blir jeg sikkert fornærmet for deg, hva han heter. Du er ikke dum, du! Skjønner jeg nå? Så merker jeg meg, vet du, for jeg skjønner ikke min sjung, ja. Når jeg tenker meg om, så er jeg nesten litt glad for at du kommer opp av mitt. Hva her skjer det meg sånn? Gud, for et liv jeg har. Fra drøvakt til det her. Ikke engang rotta vi var med. Har du mer follower siden vi var på Instagram? Skjønner du meg? Det fant da. Andreas Ark.